Jeg kvalitetssjef i Vestre Viken. Jeg heter Hanne Juritzen. Og til vanlig så har teamet mitt og jeg ansvaret for kvalitetssystemene, som for eksempel Synergi og EOM-bok. Vi har også ansvaret for å bredde forbedringskunnskap ut i foretaket, og bistår i mange ulike prosjekter. Fra 13. mars så fikk vi også en helt annen arbeidshverdag. Da fikk vi et hovedoppdrag med å etablere et testsenter for ansatte som var mistenkt for covid-19-smitte, og et callsenter, den såkalte koronatelefonen. Det har vært en ny erfaring, det har vært utrolig spennende, og det har vært en bratt læringskurve, men nå har vi etablert et senter som er ganske velfungerende. Hei, dette er koronatelefon i Vestre Viken. Du snakker med Bente Monsen, sykepleier. Dere har nå i 7 uker bidratt til å teste ansatte for mistenkt koronasmitte. Hvordan har det vært å ha en litt annerledes arbeidshverdag? Det har vært en fin erfaring og veldig fint å kunne bidra i denne situasjonen vi er i nå. Det er fra å jobbe med litt andre arbeidsoppgaver i kvalitetsavdelingen, så er det veldig gøy å være tilbake i sykepleierrelatert bedrift. Jeg jobber til daglig på Lærings- og mestringssenteret, så denne oppgaven her er veldig annerledes. Men det å jobbe i team og oppleve at det er en så positiv dugnadsånd blant de ansatte, har vært utrolig positivt. Og det har vært veldig fint å oppleve at jeg kunne bidra i denne tiden. Det er ansatte i medisin- og helsefag som er utdannet helsepersonell, som bemanner både koronatelefonen og som bemanner testsenterne. Hei, jeg heter Trygve Kongsland, jeg er fastlege, og så jobber jeg som rådgiver i Stav medisin- og helsefag her på sykehuset. Og jeg har vært med å starte opp calling-telefon og testing av ansatte i Vestre Viken. De startet 13. mars, så det var full fart og veldig, veldig mange som ringte i begynnelsen, og etter hvert så har det blitt litt mindre. Det har vært veldig interessant og spennende å jobbe med. Vi har jobbet på telefonen med rådgivning, vi jobber med skal pasienten testes, skal pasienten være hjemme, hvor lenge skal de være hjemme. Og felles synes jeg veldig ofte at ansatte sier at, vet du hva, jeg pleier å gå på jobb, som jeg er litt sånn, jeg er ikke sånn helt frisk, men jeg går på jobb allikevel. Men denne gangen nå har det vært kjempestrengt på at de skal de ikke gjøre, de skal holde seg hjemme til de er friske.